språket litt fra E6, men jeg sitter ikke så veldig langt fra E6. Jeg sitter her på rennet og venter på bussen som skal ta meg til Sjørland. Nå begynner jeg å satte hjemme i sofaen og blir liksom mer og mer trøtt. Så tenkte jeg, nå har du fri, nå er du hjemme alene. Det er bare jeg og katterne. Nå, jævler, nå åker du. Altså, det er... Altså, måtte jeg mandler. Jeg sitter og spiser mandler, vet du. Men, nå er... Jeg blir så lei av å sitte hjemme hele tiden, så nå må jeg jo bare skje her. Men jeg vet ikke om jeg gjør riktig, for jeg har liksom truffet på den der. Kanskje det er flere busser som stopper her, for alt jeg vet. Jeg tror ikke, jeg håper at jeg stoppsignal for buss lyser 10 minutter. Og jeg trykker på den når det er bare 7 minutter igjen til at den skal være her, så jeg håper at jeg har gjort det riktig. Jesus Christ, kanskje jeg kommer en sånn store buss og henter meg. Håper ikke det, jeg håper det kommer en buss om ikke så veldig lenge. Tenkte jeg, da skal jeg ta deg turen til Sjørland. Sjekker det, men finner som alltid noe sånn på tilbud eller litt annet på Sjørland. Sånn er det bare med Sjørland. Så nå gleder jeg meg til å ta meg en liten tur. Det er under med deg i dag. Så, velkommen til min vlog! I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world. Da sitter jeg i en bussholdeplass på Sjørland, i Sjørland, og venter på bussen. Jeg tror jeg sitter på riktig bussholdeplass, jeg tror det. Da får vi se om at jeg kjenner noen bussene jeg får hoppe på tilbake til Trondheim. Det ble en liten shopping på meg. Kun en vaske som jeg kan vise dere litt senere. Ellers hadde jeg bare hatt med meg mandlene mine, kjøpt meg en kopp kaffe, bare suttet ned, bare nytet, bare slapp meg helt av, bare. Enda. Jeg tror hun er klokka 12:30, noe sånt. Bare vært rolig helg. Jeg har jo vært hjem alene i mange dager nå. Så jeg bare tenkte meg en tur ute i går. Men så orker jeg ikke. Så jeg var hjemme hele går. Så jeg bare rydda litt, sånn, kastet litt søpp. Sånn. Først opp fra jeg ser nå. Ja. Og så bare hjemme der i går. Og det. Men mandag i dag, jeg tror faktisk skal få hjem den ene datteren i dag. I alle fall. Det tror jeg. Og så er jeg nå inne i min siste uke av det forskningsprosjektet som jeg er en del av. Så
nå har jeg hatt med aktivitetsmåler her og rundt hofta. For altså, før jeg følte masse rot og sånn bakke her, men det drøver på å rydde litt på, og så det blir litt sånn når du er hjemme alene, så jeg må ha folk rundt meg som skal beskje ting. Når jeg er hjemme alene, så blir jeg helt av. Jeg bryr meg ikke om å drive og rydde og... Au! Shit! Og greia. Så det er litt rot, fordi jeg kan drive på å kaste masse ting og sånn. Heldigvis, så tenkte jeg jo mer rot jeg har rundt meg, jo mer rot blir det også på innsida. Så bort med sånn som er forstyrrende, som jeg gjør. Men nå, så vi skal bare ta av den, det var laget med nå. Men vi skal lage med omrett bare til middag i dag, eller middag, lunsj da. Eller frokost, for du har ikke spist hele tatt i dag. Vet du, søren om jeg orker å dra ut, altså. Kanskje jeg låner meg en nabobil her, og så drar jeg ut litt senere. Jeg har jo, som jeg tror jeg har filmet tidligere her. Hvis ikke jeg har gjort det, så har jeg jo vært på plantasjen og kjøpt meg som pallekar. Jeg må jo males. Jeg har jo andre bord. Andre pallekarna mine er jo mat. Den er mat sort. Så den nye her skal jo også males da. Men det mangler maling. De er for rustet, så kjøp samme type av maling som jeg har brukt på de andre som jeg har. Som jeg har saget dem til, og sånn. Her vet du. Her har jeg jo saget ferdig. En der, og en der. Så skal jeg en på hjørnet der. Vi vet at vi får likt. Jeg synes det er like greit å ha døra igjen. Det er kaldere inn her faktisk, enn det er ut nå, altså. Et tips som jeg har begynt med. Eggeskala, bare ved eggeskala. Og så knuser jeg dem helt sunn. Så strører jeg dem ute på plantene, ute på plantene mine. Når jeg driver og lager meg mat, så synes jeg det er så greit å ha det i sånne beholdere. For da kan jeg bare plukke. Alt som egner seg å stå fremme her, men jeg synes det er så greit å bare plukke fra kjøleskapet. Paprika, så bruker jeg halv tomat oppi det, men nå har jeg tomater her da, som jeg kjøpt på lørdagen, tror jeg. Paprika, og så har jeg, det her står her litt sånn, jeg vet ikke, løken står her, hvitløk. Da bruker jeg også litt sånn, hva heter det for? Sylte og agurk bruker jeg også fra IKEA. Og så har jeg da tomat, så har jeg agurk og salat som jeg skal ha nå. Sammen med det her. Like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Til onsdags kveld, og jeg skal få ut denne vloggen her i kveld. Tenkte jeg, så jeg må bare kjøpe innom. Og husk å abonnere på kanalen. Tommel opp. Trykker på tommel opp.
abonnere på kanalen. Da blir mine videoer vist oftere på YouTube. Så hvis at du liker det jeg gjør og alt det her som jeg driver med, så trykk et tommel opp. Som jeg sier, onsdagskveld, morgen til torsdag. Jeg skal en snartur på St. Olav Hospital i morgen. Og så har Olavsfestdagene startet her i Trondheim, så jeg skal også droppe innom der en liten tur. Det er masse sånne ting som skjer der nå, så da tar jeg selvfølgelig kamera med. Så da får dere se en liten sånn smakebit av det som jeg er innom, i alle fall i morgen på torsdagen. Men nå skal jeg avslutte vloggen. Så tusen, tusen hjertelig takk for at du ser på vloggen. Så kos deg masse videre i sommervarme. Det er veldig varmt her også i Trondheim. Men vi klarer da det, og vi kos deg masse videre, så snakkes vi ganske så snart. Ha det!